Hjertelig velkommen til Rett Frem, en podcast fra Vestland FAP. Jeg heter Stig Abrahamsen og programleder, og I dag så har jeg fått med meg Silje Hjemdal. Hjertelig velkommen, Silje. Takk for det, Stig. Alltid kjekt når stortingsrepresentanten vår fra Bydden kommer I studio. Ja, jeg liker meg her. Ja, gjør det. Det merker jeg, Silje. Du blir alltid god og varm I trøyen, I hvert fall når vi kommer litt ut I disse her. Ja, du vet oss bergenser. Vi liker nå å prate, og I hvert fall om saker som viktige, selvfølgelig for partiet, men også for folk der ute. Ja, aldri genert. Men du, I dag så tenkte jeg vi skulle snakke litt om landstyremøtet som vi var på. Mm. For det jo det noe med å sette stake litt retning på Fremskrittspartiet. Sånn, og selvfølgelig, det var jo preget ut av situasjonen som vi står I. Det krig I Ukraina, og vi ser massive innvirkninger både på sikkerhetssituasjonen vår, men ikke minst også på inflasjon og at varer blir vanvittig dyr på både strøm og på energi og på matvarer. Men Silje, jeg tenkte vi skulle snakke litt om strategiarbeidet som vi skal gjøre fremover. Hvordan skal vi fremheve Fremskrittspartiet som et liberalistisk folkeparti? Sant? Det noe med hvordan når vi igjennom, og hvordan klarer vi å bygge oss til et sterkt parti som klar til å ta over makten igjen ved neste valg. Nei, det jo veldig, veldig spennende. Og, ja, strategier og så. Det krever jo så mye. Det en ting å vedta strategier, men det skal implementeres der ute. Folk skal være med. Men vi har jo det øverste partistrategien vår, som partiprogrammet, som jeg har hatt gleden av å selvfølgelig komme med innspill til før, og du også, Stig, og lokallag og fylkeslag og landsmøte. Det har jo vi vedtatt nå. Men det handler jo også om å klare å få gjennomslag for partiets politikk. Jeg husker det var her under valgkampen. Jeg må si at jeg husker ikke akkurat avisen nå. Men der man så litt fremover. Og jeg ble spurt om hva jeg tenkte kom til å bli de viktigste politiske sakene. Og da var vi selvfølgelig innom helse. Vi var selvfølgelig innom dette med bedriftene, og så hvordan det ville gå etter korona. Men jeg løftet det litt opp og sa at jeg trodde at kanskje ideologi kom til å komme på agendaen igjen. Og det var av ulike grunner. Men det kanskje enda mer aktuelt nå, når man ser hvordan Arbeiderpartiet, spesielt I regjering, strammer grepet med sin ideologiske bakgrunn, men også nettopp den utenkelige situasjonen for mange, bare for kort tid siden, at vi skulle få krig I vårt nærområde, som nettopp kanskje en viktig påminner om at en del av de frihetene vi noen ganger dessverre I dette landet tar for gitt, under press. Ja, for det det som jeg må jo si det. Nå, du representerer jo stortingsgruppen I landstyret, og jeg så heldig for å representere oss I Vestland. Så til og med Stigen var å se på landstyret, det var jo litt kjekt. Ja, veldig kjekt at du var der, Stig, og jeg må jo si litt sånn digresjon, men det var jo utrolig kjekt I det hele tatt å få se folk igjen. Og det I seg selv jo en viktig dimensjon etter 2 år med pandemi. Altså, så jeg sa faktisk fra talerstolen, det var lenge siden jeg hadde fått så mange klemmer på en dag. Men det også gjør noe for hva jobb vi skal ut og gjøre nå. Det at vi endelig kan møte fysisk igjen, sitte rundt en I en konferansesal og ha ja, rett og slett dialog med hverandre og endelig litt debatt fra talerstolen igjen og litt fyr, men også det med det sosiale, at man I kaffepausene kan snakke med en fra et annet fylkeslag og liksom, løfte både små og store saker. Det så mye som ligger I det, og det jo litt det som vi snakket om også, det at vi nå, altså nå når vi kan endelig møtes igjen og gjøre ting igjen,
Altså nå skal vi ha aktivitet ut i partilagene, og vi skal ut, vi skal reise litt, sant? Altså, du reiser jo hele landet og straden rundt som stortingsrepresentant, sant? Jeg skal reise rundt som studieleder i fylkeslaget, og vi skal gjøre ting sammen igjen. Ja, det skal være mye politikk, men gud bedre meg, så jeg savner å ha noen festlige lag og med FAP-ere. Det er... Gud, det er mange gode løsninger vi har kommet på litt på kvelden i dag, Silje. Jo, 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 for all del. Men det handler jo om både og. Det handler om å bygge lag, og det å ha det litt kjekt sammen, og det å ha gode politiske verksted, og så du var helt inne på Stig. Nå er det ingen unnskyldninger for ikke reise ut lenger. Nå er det endelig åpning igjen, og jeg håper at mange inviterer oss stortingsrepresentanter. Jeg vet at både meg og Helge André får masse henvendelser, og håper vi får mange flere. Ja, og det kan vi bare si også nå når vi sitter her, sant? Altså, vi vet jo det at det mange av våre som henger med på rett frem. Altså, det bare skriv i kommentarfeltet hva det du har lyst til at noen fra stortingsgruppen eller fylkeslag eller hvem enn i partiet, altså hvis det noe som du ønsker å få til. Ja, og send oss gjerne en mail, for kommentarfeltet må jeg si at noen ganger der kan ting forsvinne litt, det må jeg innrømme, så det aller beste er å sende oss en mail og prøve å fortelle om du ønsker at vi skal være med til din lokale bedrift, om vi skal holde kurs, om vi skal komme på medlemskvelder. Vi er veldig innstilt på å være ute og reise, og det er noe meg og Helge André prioriterer veldig høyt, sammen med andre i stortingsgruppen, så det er bare hyggelig når folk inviterer, og nå får jeg invitasjoner fra hele landet, men det er jo alltid litt ekstra stas når det er dine lokale i heimfylket som inviterer. Det er det. Men jeg tenker også, det er jo så mye som vi... Altså, spesielt når det er valgkamp, da er jo folk opps på det. Altså, det er folk også ute opps på det. De har lyst til at vi skal komme på besøk og se på deres... om det er en bedrift, eller om det er en organisasjon, eller noen som har lyst til å ta noe opp med oss. Men altså, vi er jo alltid tilgjengelige. Vi er alltid tilgjengelige, og jeg tenker det er en verdi i seg selv, Stig, for uten å nevne navn eller trekke frem spesielle parti, så er det litt merkelig også at akkurat to uker, eller en måned før valget, så er det ikke måte på hvor mye folk deler på Facebook over hva reiser de er på, bedrifter de besøker, og 20 minutter her og 40 minutter der. Det er greit, det er en hektisk innspurt i valgkampen, men for meg så er det veldig viktig at man reiser rundt hele tiden. For det handler om at valgkamp og å vise Fremskrittspartiets løsninger, det skal man gjøre hver dag hele året. Og vi har de beste løsningene, og vi har ikke løsningene bare rett foran et valg. Så meg og Helge André har vært veldig opptatt av det, at vi reiser hele året, og ikke bare rett opp under valgkampen, når nødvendigvis alltid media og alle andre til stede. Det handler faktisk om å ta folk, og ikke minst våre tillitsvalgte på alvor, når de har innspill til oss. Det er noe der, og så er det noe med, og så om det enten er at, og det ser jeg, når du og Helge André er ute på reiser. Og så det er sjelden at det ikke resulterer enten i et spørsmål til en statsråd for å få oppklart noe, eller et initiativ i Stortinget om det er et godt forslag, eller hva enn det måtte være. Og så veien fra å snakke med en FAP-er til at vi faktisk setter noe ut i livet, og at vi tar det opp, den er veldig kort. Det er noe som, det merker jeg, altså vet du hva? Det er Silje, vi ser det litt på parti, folk fra andre partier ute, altså når de har en sak så er det kanskje, ja vi har prøvd å løfte det inn, og så er det noe et eller annet med noen byråkratiske ordninger internt, og det er ikke måte på, men også her så er det en tekstmelding til deg, så ser du på saken. Ja, og for all del, det kan glippe for oss alle, men i utgangspunktet så er det i hvert fall veldig lavt under tak, holdt jeg på å si, det ble feil, men lav lyst for å ta kontakt, og det er små saker som angår den enkelte mann eller dame i gata til de større type ideologiske og store prosjektene som koster milliarder. Så vi engasjerer oss i alt, og så er det noe med det at
Når man da tar kontakt, så er det nødvendigvis ikke gjennom fire ledd av rådgivere og alle mulige som skal videreformidle. Det beste er å sende meg og Helge André en mail selv, eller ta opp telefonen og ringe oss. Og en liten avsløring er jo at det er jo mange som ikke nødvendigvis stemmer FAP eller har det som medlemskap, så kontakter oss fordi at det av og til er veldig vanskelig å få fatt i sine egne. Og så er det ikke alltid vi kan garantere en løsning, men vi kan garantere at vi tar det med oss og at vi jobber videre med det. Og så du sier, noen ganger kan det resultere i et spørsmål, et forslag, at vi tar noen lokale initiativ. Så ja. Og så er det noe med altså, politikk, altså, litt ut av den strategitankegjengen som vi er inne i nå. Da. Altså, vi er jo et parti som ønsker at folk flest skal få lov til å styre mest mulig over sitt eget liv. Mm. Vi ønsker at næringslivet skal kunne ha greie rammevilkår, og at de skal kunne komme med sine egne prosjekter og løfte det som de jobber med. Og da er det litt sånn at for et sånt parti, så blir den praktiske politikken mer til ute hos folk i møte med innbyggere, i møte med bedrifter, i møte med organisasjoner som vil noe. Og det, så det er liksom noe med, vi har en, som du sier, altså, det er høyt under taket, men det er noe med at altså, politikken utvikler seg helst best når den utvikler seg nedenifra opp. Ja, og det er jo det som blir så spennende nå, Stig. Selvfølgelig, vi har jo det overordnede partipolitiske programmet, men nå skal jo lokallagene og fylkeslagene i gang med å lage egne partiprogram til det spennende valget som vi får neste år, der Fremskrittspartiet skal forhåpentligvis løfte seg også ute i kommunene og fylkene. Og da er jo det som nettopp er viktig, at det er jo ikke bare politikere som sitter på kontoret og finner ut at oi, akkurat dette er det beste løsningen for min fylke, eller du kan nødvendigvis ikke ha det helt det samme programmet i Bergen som du har i Kvinnherad eller andre kommuner. Ja, sant? Så man må jo gjøre lokale tilpasninger, sant? For folk er jo opptatt av litt ulike ting. Og noen ganger kan det være sånn at i en bydel, for eksempel i Bergen, så er du opptatt av, blir den idrettshallen bygget, eller kommer det skole, eller hvordan blir det med veiprosjektet, kommer det til å bli realisert, sant? Og så hvordan, hva betyr dette for min hverdag? Så det blir jo veldig spennende prosjekter, så jeg håper jo at, at folk nå er røys med å invitere inn både familier, ungdomsrepresentanter, næringsliv, alle får innspill. Jeg vet ikke om Serna fikk det med seg, men akkurat nå så sa du ungdomsrepresentanter, og så bare pekte du litt bort mot meg. Ja. Og jeg kjente på at hjertet mitt bare liksom vokste. Ja, bare en liten digresjon på den da. Det er jo liksom, jeg føler meg ganske ung enda, men så skjønte jeg at når du bikket 35, så må man jo kanskje erkjenne at man er ikke akkurat noe ungdom lenger. Men en fun fact, i IPU, Interparlamentarian Union, så er det faktisk sånn at du er med i en egen ungdomsgruppe. Så lenge du er under, kan du gjette hva tall? Er det under 40? Er det under? Nei, mer? Ja. Oi. 45. 45. Og det sier jo noe om... Jeg kan kalle meg ungdom. men det jo viser jo litt sånn forskjell på Norge, da, der vi tar det som selvfølge at unge engasjerer seg i demokrati og lokallag, parlament, kommunestyre, sant? Mens faktisk i den store verden så er det nesten sånn at det er grumpy old guys, eller jeg skal ikke si alle grumpy old guys, men det er faktisk sånn at hvis du er under 45, så anses du da som ungdom. Ja, det er fantastisk. Så jeg lever litt på den. ja, altså jeg bikker 35 nå 27. mars, så jeg tenkte jo at den tiden var egentlig over, men i internasjonale sammenhenger, så er det ungdom. Ok. Men selvfølgelig, vi skal alle med. Vi skal ha FPU, ungdommen. Vi skal ha holdt på å si de eldre, vi skal ha de midt imellom, vi skal ha kvinner, vi skal ha menn, vi skal ha bergensere som striler, og så hele laget, og så det er jo det som er oppskriften her, og det er jo det som gjør det så fantastisk å være i Fremskrittspartiet, det er jo det at vi har
all slags folk. Altså, vi har meg, vi har deg, altså, Helge, Terje, altså, vi alle ganske forskjellige mennesker og med litt ulikt uttrykk, og gjerne litt ulikt engasjement I ulike saker altså, alle selvfølgelig opptatt av vei og strengere innvandringspolitikk og god helsepolitikk men så vi veldig gode på å snakke om andre ting også, for det jo helheten av politikk og det jo det som kanskje vår jobb nå at vi skal vise på mange felt hvorfor samlepakken av å stemme FAP det som best Nå skal vi gjøre bredde I laget. Yes. Det rett og slett til deg sitter og ser på, hvis ikke du medlem I Fremskrittspartiet enda, vet du hva, det bare å hive seg rundt og melde seg inn, møte opp, ringe til en av oss, og så ta kontakt, delta. Hvis du har lyst til å påvirke det demokratiet vi lever I. For det noe med å ikke bare sitte og klage på, I kommentarfeltene her rundt omkring. Nei. Hvis du enig med Fremskrittspartiet, meld deg inn, delta, vær med. Ja, og selv om man melder seg inn, så ikke det noe krav om at man må ditt eller datt. Noen ønsker å være medlem og komme på medlemskvelder og høre ja, på ulike foredrag eller være med på bedriftsbesøk eller komme med innspill. Andre ønsker en mer aktiv rolle, kanskje til slutt de stiller I et lokallagsstyre og blir tillitsvalgt. Eller kanskje man til og med har lyst til å stå på en liste, og jeg håper jo det mange som nå har lyst til å stå på liste for Fremskrittspartiet til lokalvalget neste år. Du, det der var en kanon avrunding, Silje. Så det bare å hive seg rundt. Dette har vært rett frem en podcast fra Vestland FAP.